Ja. Idag så är vi långt ute i tjockaste skogen. Vi ska testa ut lite forskjellige vatten. Noen store, noen små, noen vann, noen kjern. Har ikke vært her før, så det blir spennende. Noen har ikke tro på i hele tatt. Noen kan være bra. Men det er ikke akkurat, sti og veier. Det er liksom bare... Ja, her er jo greit da. Men det er jo ikke godt vei. Det er bare en myr. Så hvis ikke jeg finner veien, så ligger vi nede i myret der etterpå og grin. Men vi får prøve. Vi nærmer oss i hvert fall... det første kjørnet. Så vi får se. For my English followers, today I'm going to check out some new spots in the forest for trout. Some waters and stuff like that. Never been here before, so could be exciting. Forest, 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 forest. Exciting to see if there's any fish to get. We'll see. Kom inn på en ganske fin... jeg vet ikke om det er sti eller hva jeg skal kalle det, men... det er ganske fint her. Kan fise uten at noen hører deg. Oi. Ladies and gentlemen. Look what I got. Down there. Her var sti også, ja. Kjempegreie. Så. Første vannet. Nice. Første. Ganske bryn. GoPro-en ga seg på batteriet, så nå må jeg bruke mobilen. Kjempegreie. Litt større. Da er vi hjemme oss her. Ganske grei bestand av fisk, men litt liten. Forhåpentligvis så vokser han seg større. Så kan vi komme tilbake her senere. Nå går vi tilbake igjen, og så prøver vi et annet vatten på vei ned. Og så har vi et stort et til slutt. Tilbake i myret. Det er sikkert mange som har lyst til å vite hvor jeg er.
navn på vann, navn på kjern, og så videre. Altså, jeg tenker, jeg har ikke noe problem med å si hvor det er, eller jeg er ikke sånn som er veldig hemmelig av meg, sånn sett. Men, så er det jo noen idioter da, som kommer til vattnet, kjerner, og så tar de opp all fisk som er. Og plutselig så er det tomt. Og jeg tror det er det som går igjen hos mange som ikke ønsker å gå ut med hvor de er, og navn på vann, og, for det er alltid en eller annen tulling som reiser opp og plukker ut og plukker ut og plukker ut, og så er det til slutt tomt. Så det er egentlig grunnen til at jeg ikke går ut med navn på hvor jeg er, men de som er fra området her og distriktet her vil jo ganske kjapt, tror jeg, skjønner hvor jeg er. Så, ja. Oi. Det er vel egentlig da som er greia. Ja, at jeg ikke går ut med navn og sånn. Nå er vi straks med vann nummer to. Så får vi prøve der, og så avslutter vi et litt større vann til slutt i dag. Da har vi ikke tid til mer. Så derfor blir dagens tur. Veldig fin tur til nå. Dedication. Daddy fucking cation. To der, det var vanskelig adkomst, og gaulende unger på hytta, og nei, den har vi heller til gode. Så går vi til siste spotten, og får litt bedre tid der, i stedet for. Da er vi fremme med siste spot for dagen. Litt større, kan du si. Så da får vi se om det er noe her. Nå skal vi faktisk ut i kano. Yeah! Snakkes i kanoen!
Vi er ferdig for dagen, så vi oppsummerer litt da. Vatt nummer 1, ganske greit. Liten fisk, men fin plass, fin tur. Vatt nummer 2, skrikende unger. Vanskelig å komme til uten å gå ned der så de holdt på da. Så da var hele vissen vekke. Ha det til gode neste gang kanskje. Vatt nummer 3, meget bra. Så takk for at dere så på. Snakkes!